på kontoret til Chet Atkins i 71, og han tok gitaren ned fra veggen og spurte, er det noe du vil lære? Og da sa jeg, yes, please, The Black Mountain Rag, og så fikk jeg lære The Black Mountain Rag. Den er lett, da. Ja vel, sa jeg. Og så stemte han om gitaren, og da skjønte jeg, ok, det er sånn det gjøres, ja. Du stemmer gitaren først, da, i G-tuning. Og da får du masse løse basser. Black Mountain Rag, yeah.